jeg har bestemt, ok? Hei. Oh, hei. Du, jeg har laget det her for minuten. Det en syndipet-serum. Kjempebra. Men jeg trenger en testperson. Fordi forrige testperson var litt sånn glemsk. Og du mener at jeg skal prøve det? Jeg tror ikke man kan risikere å glemme replikker. Og min Margrethe, hun glemmer alt fra før. Hun husker skikkelig dårlig.